min ild i mørket brenner, og i flukten gnistrende dør. Men en farlig brann de tenner, der hvor nattens vinden strør. Vokt deg vel for ildens prakt, for du så vet, så er du i dens makt. Vokt deg vel, kom aldri fantens til for nær. Stakkars stein som en gang får et tak til jente kjær.